Nå skal jeg demonstrere litt hvordan jeg bruker gum arabicum på. En av måtene i hvert fall. Gum arabicum er en harpiks nærmest av fra et tre. Akasietre, og den blir brukt til veldig mye. Det blir brukt til i mat, i pastiller, som bindemiddel i akvarellen, fortykningsmiddel, som lim til blant annet møbler, hornlim. Og her så er det vel spesielt for å få akvarellen til å bli litt blankere og mer transparent. Jeg skal ikke bruke den på den måten. Jeg skal gjøre noe nytt. Jeg skal legge et lag med litt kraftige farger i stenene. Og så skal jeg løfte ut fargen, og så bruker jeg da den i siste blandinga. Så det skal vi få se. Skal jeg bare lage et grunnlag med farger her? Kan jo lage en bakgrunn først, kanskje. Vete lite grann. Og det skal ikke ta oppmerksomheten. Det skal ikke bli for fint. Det skal bare være farger. Eller kanskje mindre farger. Skal vi se. Bruke litt av de. Kline litt med de vanlige fargene mine. Vil gjerne ha litt blått eller noe sånt noe i bakgrunnen. Bare for å fjerne meg. Brunt og blått blir mye gråfarger, og det er greit. Og kanskje litt grønnere. Bruke litt gult i blåfargen min for å komme inn. For å indikere at det er noen planter her, og at det ikke er vinteren. Det trenger jo ikke å være det. Farger opp. Dette her er bare kulisser. Og vil jeg gjøre noe mer spennende ut av dette, så kan jeg ha i salt, eller jeg kan dryppe i vann, eller hva som helst. Men nå skal jeg ha oppmerksomheten ned hit, da. Så da er det best jeg skjerper meg litt. Da kan det være steiner og sånt som kommer lenger bak. Hva vet vel jeg? Sånn. Bakgrunn. Sånn. Nå vil jeg ha ganske sjokkerende farger nede i steinene. Det vil si, jeg vil ha lilla. Ja. Jeg har et foto framfor her, men jeg bruker det ikke. Men jeg tenker jeg skulle bruke fargene. For jeg liker disse fargene som er her. Og jeg skal ha det mye mer gildt og farverikt i steinene til å begynne med. Det er ikke noe jeg sitter og så jobber etter eller etterligner på noen måte. Skal vi se. Blå farge. Blå farge, rød farge, brun farge. Nå er jeg litt dristig her. Lilla. Dette her er liksom skyggesida på steinene. Det kan godt lekke litt og komme litt ifra bakgrunnen her. Og så kan jeg være litt sånn uføl nedi. Nederst nedi her, så det ser ut som det plasker litt vann her.
Sånn. Der er en stein. Den vil jeg ha på kanskje litt brunt. Kanskje litt ren rødt. Og så litt blått. Oi, sånn. Den likte jeg. Legger fargene ved siden av hverandre. Veldig friskt. Tilbake igjen til den brune. Blander seg fint her. Så går jeg helt bort til den. Sånn. Nå blir det mye rart som skjer oppi her, og det blir spennende. Ta opp litt av den fargen der. Starte med den brune. Har jeg en stein her også, som kommer. Fortsette med den røde. Over med den blå. Det ser ut som sukkertøy. Ser ut som drops. Passer fint til gum og ravikum. De steinene her er mer på skyggesiden, så der kan vi legge enda flere farger. Det er litt fint å få inn de brune. Brune først. Men der trenger ikke alle tre fargene være inne, for da får den ikke så mye sprut på seg. Sånn. Skal vi se, der kommer det en stein, flere friske farger, jeg likte det som kom der, det kommer det nok der også. Ikke rød, men brun. Brun først. Her vil jeg ha, det blir nok den som blir hovedsteinen min her. Jeg lar det være små sprekker med lys imellom, fordi da renner ikke fargene over i hverandre. Sånn, og så vil jeg ha litt frisk rosa. Dette her er de vanlige hovedfargene mine. Og så går den rosa over i litt lilla. Det blir ikke mye lilla der, mer blått. Klare farger. Drar jeg den igjen litt sånn. For hvis det er litt sånn fossebrus her, så det kan det jo bli. Kan legge den, fortsetter den litt nedi her. Det er mer dempere farger der bak. Sånn. Skal vi si det er nok? Nå skal jeg legge litt mer på den andre siden. Sånn. Sånn tenker jeg. Skal jeg planlegge
litt av vannet her oppe nå, eller så kan jeg vente til etterpå. Gul og blå farge blir en sånn, jeg skal ha en sånn turkisblå farge, tenkte jeg, i vannet. Og spesielt da inntil her, det var ikke mye turkisblå. Det er veldig godt å se at jeg fomler meg fram litt, tror jeg. Tar bort litt grann her, så den kanten ikke blir så skarp. Sånn. Sånn. Det skal få bli vann. Ligger den inntil nå for å være tørrere. Sånn, da tar vi en tørkepause. Sånn, da er dette her tørt, og så tenkte jeg, det er det jeg har fått å leke med. Og hva kan jeg bruke, og hva kan jeg gjøre noe bedre her for å få fram? Det er masse jeg kan gjøre. Men først og fremst så tror jeg skal bruke skrubbepenselen litt. Det er en sånn kort sak. Og den vil jeg myke opp formen på stenene litt. Da bruker jeg papir. Og så bruker jeg fuktig pensel. Ikke dyvåt, men fuktig. Jeg ser tørke fint av den. Og så begynner jeg å gjøre disse kantene litt myke. De er jo runde. Jeg kan vise på foto også at de er avrunda. Det er liksom, her er det skygge, så er det ikke noe sånn veldig skarpe skiller mellom lys og skygge noen steder som viser at de er runde. Så vil da lyset komme fram her, tror jeg. Her er det noe sånn ubestemt. Det kan bli noe morsomt, det. Det vet jeg ikke enda. Der også er det et sånt skille. Der er vannet rent tilbake og lavet en sånn nebulose. Den er grei. Da tror ikke jeg trenger også å ta bort noe mer, ja. Skal vi se. Skal jeg mørkne litt nedi her? Det har blitt spennende farger her. Men her har jeg lyst til å ha det ubestemt. Så da er jeg på med sprayflaske igjen. Jeg trenger jo ikke å spraye her nede nå, kanskje. Men her oppe kan det godt være litt dypere farve akkurat nedi der, sånn at jeg får oppmerksomheten nedover. Av de samme farvene jeg hadde, begynner å bli skittent her. Så. Alle farvene i sammen blir jo grått eller brunt. Ta det litt mørke grønt da, kanskje. Det trenger ikke å være noe bestemt oppi der. La det bare flyte litt ut. Fordi at hvis jeg gjør for mye oppi der, så tar jeg kanskje oppmerksomheten ifra det jeg egentlig har tenkt da. Her kommer lyset fint inn fra den ene siden, men langs med det som blir en sånn fossekant her, der, kan du komme litt mørkere.
Gym og ravikum er veldig spennende. Jeg tar opp litt, blander noen mørk farge nå, for jeg skal ha farge til mer skygge på steinene. De skal ikke bli sånn. Blander på en sånn, ja. Det var ikke mye pensel der. For eksempel ultramarin. Kan forresten gjøre det her, og så ser vi det bedre. Veldig tykk blanding med ultramarin, eller kobolt, eller hva dere nå har av blått. Ultramarin er fin. I sammen med brun farge så får dere veldig svart. Om dere vil holde på den blå eller svarte siden, det spiller ingen rolle. Men jeg skal ha ganske mye av det, og det skal være veldig tjukt. Det skal være nesten sånn som fløte. Sånn. Helt svart bruker jeg ikke, for det blir veldig hardt her. Tar jeg opp litt gummaramikum med en pipett eller noe sånt, så tar jeg noen dråper med gummaramikum oppi her. Det er masse forskjellige ting jeg kan bruke den til. Mange effekter på andre ting enn akkurat sten. Så, får sette den til side litt. Og så en mindre pensel. Da blir massen her enda mer tjukk og litt blank. Skal vi se. Da vil jeg først inn i krokene her. Og så kan jeg tynne ut på vanlig måte. Jeg kan dra ut denne her grå fargen, og da mister jo den steinen, dette her voldsomme fargene. Blir mer normal igjen. Setter litt ekstra brunt eller rødt her også, men nå skal vi se her. Først ned til kantene, der er det skygge. Ned til her. Og så var det neste. Da vil jeg ha kanskje en annen form på skyggen. Bruker skiden på penselen, for da får jeg litt sånn lurvete kant. Kanskje litt mer lilla nå. I den steinen der, så myker jeg det opp, slik at det er skyggen som er mørk. Da ble det en stein til der. For å få den fram, så må jeg ha det litt mørkt her. Kom helt av seg selv. Sånn, ikke så mye i kroken der, men her på stenene her vil jeg ha dem.
Den mørke med gum og arabikummi. Nede her kan det med fordel være litt mørkt. Litt tjukt og seigt å male med. Deler opp den store der, for det kan ligge noen flere smått her, men vi trenger ikke å ha sånn. Sånn, nå kan i grunn dette laget her få tørke litt. Nå kan du få tørke litt. Gjøre litt grann i bakgrunnen her. Jeg tenker bare for enkelhets skyld, ikke noe detaljer, så tenker jeg skal legge inn en litt sånn fiolett bakgrunn. Jeg prøver i hvert fall med det. Ikke grønn altså. Svamp ut. Fukta med vann. Bruker den grove siden. En tynnere pensel så kan få på litt greiner og sånn. Ozon. Liten balanse, litt grann på den andre siden. Ikke for mye. Kanskje litt mer gult eller gulgrønt eller noe sånt. Nå blir det jo gulgrønt av seg selv, akkurat nederst i kanten, for å få det litt nærmere. Til og med brunt.
hvor farverikt dette er. Sånn. Bakgrunnen ferdig. Trekker med meg litt av den gule eller brune fargen ned i området her. På den siden. Hva om jeg tar og så sølger sprut litt oppi her? Hvordan det? Vimser det til litt. Så. Så er det spennende det som skjer med disse steinene her. Nå skal jeg ha rent vann på penselen, og så drypper jeg oppi. Så lar jeg det ligge noen sekunder, og så bruker jeg papiret, så trykker jeg opp, og da vil jeg få fine merker på steinene. Nærmere, så ser vi nå kan vi se hva som skjer her. Først var det å dryppe på vann, lar det ligge noen sekunder. Jeg vet ikke om dere kan se dråpene. Det er ikke så godt å se. Der ser dere det. Og gjør jeg for mye, synes jeg det blir for mye, så er det jo bare å ta det over igjen. Begynner å rulle her. Jeg kan jo ta og lage nerver på blader og litt forskjellig også. Sånn, skal vi se om vi kan få rydde opp litt. Nå faller øynene mine litt overalt. Nå
må jeg bruke den mørke fargen min for å så skille litt i dette her og lage litt rifter og revner og sånn. Mørk farge, blått og brunt. Kanskje mest blått nå. Skiller jeg litt i mellom, litt bedre mellom steinene her. Her nede. Her nede spesielt. Bruker skrubben min til å tone fargen litt. Så blir det litt mer rundt. Kanskje får vi på litt sånne sprekker og sånn i stedet nå. Det hender det her litt at de har fått litt hard medfart. Sånn. Inntil fossen her på den siden vil jeg ha det mørkt. Jeg trenger ikke å gå ut i alle fire hjørnene her. Ikke noe. En litt god kontrast nå mot steinene her. Hvis det er noe stein her. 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 Så dukker det opp litt randet som jeg ikke hadde tenkt på. Hender det? Den grønnaktige fargen. Litt slapp. Slapp grønn. Her vi har en... Det er noe som skjer her. Sånn. Kan godt få litt flere farger på. Er det bevegelse her? Sånn. Så må du god kontrast her mot den steinen. Ellers så syns den ikke. Sånn.
Ikke for mye detaljer nedi her. Bare skille mellom steinene. Alt jeg gjør her nede blir, tar oppmerksomheten fra det som er der. Det skal vi ikke ha noe av. Steinene er i hovedrollen. Sånn. Gjøre litt i fossen også, kanskje. Litt i fossen. Få det til å se ut som vannet renner litt. Bruke skrubben litt. Passe på at jeg skal ha lyst mot mørkt, mørkt mot lyst, hele tiden. Og så treffer den kanskje noe stein eller noe sånt nedi her. Går over med skrubben. Masse her er fint, men ikke alt jeg vil ta vare på. Sånn. Da tror jeg kanskje jeg har vist frem dette her med hva jeg bruker gum, arabikum til. Trenger jeg noe mer her borte? Jeg tror ikke det. Kan jo sprute opp litt. Litt som skjer her. Jeg viste sist hvit gouache. Det var litt lite igjen her. Hvor har jeg lagt den? Ja. Bare bråbestemte meg. Bruker den, og jeg bruker en tannbørste. Så tynner jeg ut den. Den skal være tjukk allikevel, men den skal gå med spruten av. Her skal vi se. Og litt mye akkurat der, synes jeg.
litt mer uro her. Kanskje litt lilla uro også. Bare for å ha det gøy. Sånn. Da tror jeg jeg var ferdig med det eksempelet. Og det var altså gum arabicum.